Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi. Jeg har pratet en fantastisk dag, så langt velkommen skal du være til enda en Counter-Strike competitive match på min kanal. Dette blir competitive match nummer 2. Jeg har laget en før, for et par uker siden, ganske lenge siden egentlig. Jeg hadde ikke regnet med at det skulle være så stor mellomrom eller være competitive match. Men ja, jeg er en i dag med en til. Hello, hello. Så vi får håpe vi klarer å gjøre i hvert fall noe bra her. Målet er jo selvfølgelig da å vinne. Og jeg kommer til å klippe opp denne matchen her, sånn at det blir en ikke så alt for lang video. Det skjer ting på B nå i hvert fall, vi løper dit. Det ser ut som de allerede har klart å komme seg opp på B nå. Bomba er i hvert fall opp på B, det er bare to igjen. Og vi er fem, superbrød. Oh shit, det var nesten. Det var nesten så jeg ikke klarte å ta den. Ta opp den der, ja. Nei, så ikke så alt for verst start. Vi mistet to da, faktisk. Han klarte å ta seg to stykker på slutten der. Det var ikke så bra. Mistet ikke noen armor, kjempebra. Da ble det en litt billig hjelm, så det var superbra. Jeg spilte faktisk en match i går, prøvde å rekorde en match i går, men det gikk så innentid i grader så dårlig, at jeg bare måtte stoppe matchen, og så bare livet jeg. Så jeg fikk en cooldown på en halv time eller noe sånt. Men det gikk altså så dårlig, og jeg bare wastet tiden min ved å spille der. For jeg hadde egentlig i hovedsak ikke tid til å rekorde, men jeg tenkte jeg får bare smette inn en CSGO-video for noe lenge siden. Det er to stykker banan, tror jeg. Mid. Kommer den her nå? Åh, den som pusher meg! Åh! Pushing mid, towards A. Jeg trodde for helt heller at de kom til å pushe B. Det var litt dumt at jeg pushet dem mid, egentlig. Men som sagt, så trodde de kom til å pushe B. På bananen der, men de roterte, så. Åh. Nice strike. Det er deltatt lenge siden jeg egentlig har spilt Counter-Strike. Jeg er litt overrasket at jeg fremdeles har ranken min. For helt ærlig, jeg føler ikke at jeg bør fremdeles være i den ranken her. Jeg er egentlig bare glad jeg er i den ranken her, nå. Og det er egentlig bare tidsspørsmål, tror jeg, for jeg rykker ned. For jeg er ikke så flink i det hele tatt, egentlig. Jeg er bedre i COD, for å si det på den måten. Ser ut som det skjer ting på B igjen. Supert. Ja, det er bare en igjen, ja. Ok, det er sånn. Kan vi få han gjennom smogen? Åh. Supert. Jeg tror han var inne i apartment, så jeg trodde kanskje jeg kunne skyte han der. Jeg vet ikke helt hvordan man skal posisjonere seg på Inferno. Jeg spiller veldig sjeldent Inferno. Jeg valgte egentlig bare banen her nå, fordi jeg ikke hadde spilt den på YouTube-kanalen min. Så jeg bare valgte den banen, men jeg kan hverken så veldig mye callouts. Dette er den eneste banen egentlig jeg ikke kan noe særlig callouts på. Og spiller aldri den her alene, med mindre jeg kurer opp med en annen som har lyst til å spille den. Og min. Og en second min. Jeg vet ikke hvorfor jeg callet at han var mid etter at jeg var drept han. Ja. Jeg skal ærlig innrømme at jeg er veldig dårlig på å liksom balansere ut hvor mye tid jeg bruker på de forskjellige spillene jeg egentlig spiller. Sånn som for eksempel det var en periode her nå, da jeg startet å laste opp Counter-Strike, så spilte jeg bare Counter-Strike. Det gikk ikke noe Call of Duty, eller ikke noe League of Legends, som jeg også spiller av og til. Og så plukket jeg opp Black Ops 2, når det ble backwards comparable på Xbox One. Så når jeg bare spilte det et par runder, så ble jeg hooket på det, og så spilte jeg aldri noe CS noe særlig. I sånn par ukers tid eller noe. Så det ble bare Call of Duty, og så hoppet jeg på Black Ops 3, siden det fristet så mye å spille Black Ops 3. Så spilte jeg bare det, uten å spille noe annet. Og så, ja, så jeg er veldig dårlig på å fordele tiden min på forskjellige spill. Og det er litt dumt når jeg skal rekorde forskjellige spill til YouTube. Smoker her igjen. Bombay. Fuck City. Sete. Åh, jeg trodde det var jeg som drøpte han. Thanks. Not City. Maybe, or library. Yeah, Arch. Land. Where? Arch. Okay, going B. Nei, 1-1 situasjon. Ja, det gikk ikke så bra. Jeg fant han aldri, jeg. Han har gjemt seg godt. Skjer det på B igjen? Jeg føler det alltid skjer på B. Siste er banan, ja. Se der, ja. Nei, det frister noe bare å pelle meg på B, uansett hvor mange der den er. For det virker jo som de alltid går B igjen, og mer eller mindre. Oi. One laps. Ok. Now or never. Åh. Da er det faktisk en 2v2-situasjon, på en EK-runde. Nå tikker bomba fort her.
Sight of Grim. Pit. Pit. Oh! No time. Ah, han rekker ikke. Åh, så close. Åh, det var så nærme. Åh, det var faktisk på sånn par millisekunder eller noe sånt. Fuck my life. Ja, det kan du si. Går det bare til det samme stedet her? Er det B igjen nå, eller? Fytti katta. Nei, jeg prøvde å få meg en til. Det var litt en spot. Nye korunde. Nye one digs. Vet hvilken posisjon vi har fått, da. Apartment. Oi, da var vi halvveis allerede, ja. Det er vi. Gud, ha, får vi si da. Vi ligger nederst, da. Få på denne siden her blir litt bedre. Litt mer actionfylt. Få se hvordan dette blir, da. Ta og skjerp seg. Denne runden her er litt viktig. Åh, kom igjen, der er han. Åh, jeg er så dårlig. Ikke være dårlig. Åh, synd. Åh, kom igjen da. Du har plant for meg? Nei, du får short. Hvis han defuser nå, da... Ok, bra. Smart tactics. Nice. Wow, han er smart. Pros never fake. Jeg trodde han her kommer til å ikke fake, sånn at han faktisk hadde defuset den, så... Men det var bra han ikke hørte på hva jeg tenkte. Da er det klart for meg, håper jeg. Og da var den ferdig, ja. Jeg fikk ikke et eneste kill. Fikk planten da, i hvert fall. Åh, ok, nice. Nice try. Right side. Oi. Ja, det var kult om jeg hadde fått en collateral der, da. Men det gikk jo ikke. Åh! Det var farmer der, ja. Ups. Just på. There we go. Han lurte meg, han terroristen der. Med den flashen sin. Eller liksom flashen. Jeg fikk faktisk gjort noe. Fikk både ett kill og planten. Høydepunktet av matchen det her, altså. Vann banana. Ok, kom. Wait for me. I'm gonna flash you on site. For pit. Nana, kom, kom. Kom, balcony. Get ready, I'm gonna flash for you. Ready to push? Yep. Go no. He's white. Ja. Ok, nå tar den. Det var en ganske god plan, egentlig. Og da var jeg ferdig. Da tappte jeg i hvert fall ikke. Og det er ikke min årsak, holdt jeg på å si. Nei, matchen her har jeg mer eller mindre dratt ned laget vårt enn å forbedre det, for å si det på den måten. Ok, jeg har to clear the apps, eller vi need a bomb. Åh, han blokkerte meg da. He's pushing. Jeg skulle gå ned trappa, så blokkerte han meg. Åh, hva er det gul driver med? The fucking timing on it. Åh, ser ut som det blir likt, ass. 40 seconds. Fanns banana. Åh! Wow, vi vant faktisk den der, og jeg bottomflagget.
endte mer til bottom frag da. Men ja, CS gamet mitt er liksom ikke on point nå. Jeg må bruke litt mer tid på CS hvis jeg skal klare å henge med disse gutta her. Det er rart jeg ikke har ranka ned igjen da. To be honest, jeg vet ikke hvorfor jeg er den ranken her lenger. Jeg forholder ikke til disse her, for å være helt ærlig. Så, men uansett, det var jo litt av et game egentlig. Hadde egentlig hatt lyst til å gjøre det litt bedre kanskje, men det ble ikke noe sånn denne gangen da. Jeg skal øve litt mer på det. Og så, ja, skal det selvfølgelig komme flere Counter-Strike-videoer senere. For det er en del av dere som ønsker å se det i stedet for Call of Duty. Men uansett, tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne sette meg en like, og abonner om du ikke gjorde det. Og så snakkes igjen i neste video. Ha det bra!